Energisparende tiltak er standard i moderne bygninger. Fra fasaden til vinduene og til taket. Men det mangler en brikke i puslespillet. Ventilasjonsåpninger i avløpsstammen. Når det for eksempel kyles ned i toalettet, hindrer disse åpningene at det dannes undertrykk og at vannlåsene suges tomme. Men det betyr også at avløpssystemet blir en konstant kilde til varmetap. Med den innovative Geberit energibevarende ventilen ERV kan vi si farvel til dette problemet. Takket være det patenterte magnetiske membransystemet åpnes den kun når trykkompensasjonen kreves. Når det ikke strømmer avløpsvann gjennom avløpsstammen, er membranen lukket for å hindre energitap. Ved undertrykk åpner membranen, og luften strømmer inn i systemet. De åpner også hvis de skal kompensere for høye nivåer av overtrykk fra avløpsvannet. Geberit energibevarende ventil ERV er lett å montere. Den er vedlikeholdsfri og frostsikker. Og hindrer ubehagelig lukt på taket. Geberit energibevarende ventil ERV får bedre energieffektivitet.